Masse fisk å se. Samme anvisning som i stad. Ja, ja, en liten tasp med det. Ja, han gikk helt ned med bånd. Ja, ikke så stor, men det er fisk. Er du god? Bra! Den går i gryta. Gryta henne i mor. Værrapporter lovde flott vær ut på ettermiddagen, så vi satte kursen mot land for å lade opp batteriene. Ja, det solet litt av stund i sted, hadde vi ikke det? Så i hvert fall sol på toppen her. Henningsvær er gjerne landets mest kjente fiskevær. Øysamfunnet har i alle år vært som en magnet på fisk og fiskere, men også på turister fra inn- og utland. Litt kaldt på beina. Å, litt kaldt på beina. Det var deilig. Det er varmere på høyre hånda enn det er på beina. Det var deilig. Nei, det var så lukt inn i... Hvor mange grader er det i lufta da? Det er varmegrader, er det ikke det? Nei, null omtrent. Null kanskje? Null. Det slutter. Ja, null lufta. Det slutter jo. Sitter vi i 40 grader. Skål da, Team Ustad! Skål! Ja. Skål. På fremtiden! Ja, vi får feire nå! Vil du sikkert komme igjen? Men jeg lurer på om det er kun i Henningsvær de har det sånn som dette her. Oi! Nå kommer sassen nå! Og så snur vi! Nå passer vi i hvert fall kapsen når vi kommer opp igjen. Det er glatt. Det er glatt.